Hei, og velkommen tilbake igjen. Nå skal vi se litt hva som egentlig står i Åpenbaringen 18. Der har jo jeg hørt mye rar forkynnelse om hva det går ut på. Men nå skal du få høre hva egentlig som menes i kapittel 18 i Åpenbaringsboka. For nå har du jo fått så mye at du begynner jo å forstå mye mer etter hvert nå. Sånn at jeg trenger ikke å forklare så veldig i detaljer nå, for når jeg snakker om dyr, så vet du hva det er, og sjøen, så vet du hva det er. Så derfor, men jeg leser ifra sjøen, men jeg bare leser fra vers 2. Og han ropte kraftig med høy røst og sa, han, det er jo denne engelen som kom ned fra himmelen, hadde stor makt og jorden ble opplyst av hans herre. Så det er en engel som kom ned, ok, det er Gud som gjør det, det er ikke Satan. Det var sånn at hvis du har vrangforestillinger, så må de vekk nå. Så det er Gud som gjør det. Han ropte med høy røst, falt, er den store Babylon, eller falt er Babylon den store, som det står i noen bibler. Og Babylon her, hva er Babylon? Jo, det er kristendommen som er blandet med politikk i EU. Det er Babylon. For det står at det er det store Babylon, for det lille Babylon, det var jo for 2500 år siden det. Det var det lille, det var det første Babylon. Men her kommer det store Babylon. Og det er Europa. Det er det store Babylon. Det er bare sånn at du er obs på det. Og så står det, hva er det som er galt med henne? Hva er det som er galt med Babylon? Jo, hun er blitt et bosted for demoner. Hun er blitt et bosted, står det, for demoner. Hun samarbeider med demonene. Hun gjør som demonene sier. Og alle elsker demonene. Et folkeslag som elsker demoner. Ja, du har vel en tanke rundt Gud må gjøre med det. Og så står det, et hvert fengsel for hver en uren ånd. Så her ser du, og et bur for enhver uren og forhatt fugl. Og her ser du åndsmaktene som er lukket inn i henne. Som er innelukket i henne. Og her ser du at her står det nede gjennom videre alt dette som vi har hatt før her, at for alle folkeslag har drukket hennes horesvin. Og det har jeg sagt før til deg. At horesvin, det er pastoral forkynnelse og løgn. Kongene på jorden har drevet hor med henne, og kjøpmennene på jorden har blitt rike av hennes overflod og luksus. Men så ser du her i kapittel 4, og dette har jo jeg vært inne på før her, men i og med at det står her, og jeg skal ta for meg den der, så må jeg jo ta med meg det her. Hørte jeg en røst fra himmelen som sa, kom ut fra henne mitt folk, eller dra ut fra henne mitt folk, står det jo i en bibel, for at dere ikke skal bli delaktige i hennes synder. Det vil si, det som hun driver på med, det er synd. Så den kristendommen som driver med den kristne religion, det er synd i Guds øyne. Det står rett ut her. Så hvis du går i en menighet og kaller deg selv for kristen, så kan jeg jo tenke meg at du blir sinnet når jeg sier at du drikker horevin, og du lever i synd. Da kan jeg tenke du blir litt, får en liten reaksjon inn i posten, men det får bare våge seg. Og for at dere ikke skal få noen av hennes plager. Og her er jo nok ikke den rette oversagt, for det er ikke plager, men det er hennes straff. Det står der i de fleste andre bibler. At du ikke skal få del i den straffen som man skal sende over henne. Eller si sånn, du skal få samme straff du som sjøgen skal få. Det er jo det det betyr. For, så står det, for syndene hennes har nådd helt til himmelen. Så sier du, ja, men skolen, da har ikke du vært i vår menighet.
For der har vi fine folk som tror på Gud. Og der har vi det så greit at det er ikke noen synder som kan nå himmelen. Skal jeg si deg noe? Det er akkurat den tanken der som er bedrageri. Er du klar over det? For her sier Bibelen, og Gud sier det, at syndene hennes har nådd helt opp til himmelen. Hvorfor? Jo, fordi de hører på og tror på en pastor som ikke jobber for Gud, men som henter det fra de åndsmaktene som sto i kapittel 2, som jeg just har lest om. Et bosted for demoner, fengsel for urene ånder, og bur for hver urene og for hattfugl. Her henter de kraften fra. Det er pastorens kraftsenter. Og så det han brygger opp i eget hjerte. Og så står det igjen her at gi henne tilbake slik som hun ga det, og betal henne dobbelt tilbake etter hennes gjerninger. I det begeret som hun blandet, skal det blande dobbelt opp til henne. Her ser du en straff med vredesbegeret. Straffebegeret. Giftbegeret står det noen plass, som hun skal drikke. Og så skal du se her, at det er både kirken og staten. Fra 18 og utover helt fram til vers 9, så er det kirken og staten. Der jobber kirke og stat i sammen. Av det jeg har lest her. Men så skal du se, i vers 9 så kommer vi mer til den politiske delen. Det vil ikke du se du, hvis du leser Bibelen. Du vil ikke skjønne det da, men nå sier jeg det til deg. Kongene på jorden som har drevet hor med henne og levd i luksus, skal gråte og klage over hennes røyk når hun brenner opp. Men, nå skal du høre, du skal stå på avstand av frykt for hennes plager og si ved over den store Babelen, den mektige by, for timen er kommet. Når dommen er kommet, ja, men da sier jeg deg, trengselstiden, de neste 7 årene, det er dommens dag. Som Gud kaller for dommens dag. For det blir dommens dag. De neste 7 årene, trengselstiden, det er dommens dag. Så her ser du at her er den store byen, Babylon falt. Det er både kristendommen og egentlig også politikken til slutt. Men vi ser det at politikken, kristendommen skal falle først, og så skal politikken falle etterpå, for det står jo rett her oppe. I den. Men her ser du at begge to skal falle. Begge to kommer på fall. Og så står det at kjøpmennene skal gråte og sørge over henne, for ingen kjøper varer lenger i Europa. Det er ikke noen som kjøper varene deres lenger. Gull og sølv, og her ramser opp en hel masse ting. Se, handel og vandel forsvinner i Europa. Er du klar over det? Du er kanskje ikke det, men nå er du klar over det. Så det som står igjen i vers 17 her, for på en time ble hele denne store rikdommen ødelagt. På en time. Og det vil si, da går det ganske kjapt. For en time i Guds ord kan ikke bety så veldig lang tid. Og hver skipsfører, alle som reiser med skip, sjømenn og alle som arbeider på havet, sto på avstand. Og de ropte med høy røst og se hennes brann, røyken fra hennes brann. Her skal de se røyken av hennes brann. Det skal brenne opp. Uffa meg. Så sier de, uffa meg. Så sier jeg, nei, halleluja. Nå er det ondskapen og styggedommen og urettferdighetene og Guds hate, Guds fiendskapen som skal brenne opp. Hva er det som denne store byen, EU, du har sett det EU. Det er jo så tett befolket der nede, omtrent hele landet der nede er jo bare en stor by. Så her ser du, i kapittel 19 igjen, står det også, ved den store byen hvor alle har skipene på rike, og er blitt rike på hennes rikdom. For på en time er hun blitt øde. Jeg gjentar det igjen. 2 ganger tett på. 2 ganger gjenta. Det skal knuses, det blir lagt øde. Og så kommer det i vers 20, og det er jo favorittordet mitt da, som kommer her. Forstå står det der, at når den
Europa er politikken og kristendommen er falt i Europa. Det er knust og ødelagt, og røyken stiger opp, så de kan se på båtene på havet, kan se røyken som stiger opp. Så plutselig så kommer Gud med noe merkelig inn her med en gang, som står her i vers 20. Så står jeg, fryt deg over henne, altså hennes fall. Fryt deg over hennes fall, du himmel og dere hellige apostler og profeter. Har du tenkt noe så rart? Det vil si, når du ser at det går opp i flammehav, da skal du fryte deg. Ja, men det strider liksom imot det humanistiske tankegangen vi er så fulle av i hele Europa og i Norge. At vi må jo ha medfølelse med de som det går det ille. For det skal vi jo ha. Men vi skal ikke ha medfølelse med det som går det ille, de som er ugudelige, og gjør det som er ondt i Herrens øyne. Og ikke bare ondt for Herrens øyne, men det gjør det så ondt for andre mennesker rundt seg. På grunn av alt det jeg har ramset opp på fingrene, som du vet. Så står det, for Gud, nå leser jeg videre i vers 20, for Gud har dømt henne. Det som kommer over Europa her, at det går opp i flammer hele Europa, det er en dom Gud har dømt henne for, av en spesifikk årsak. Det er en grunn til at Gud dømmer henne, og det står her i vers 20. Og det som jeg leser her, det må du aldri glemme så lenge du lever. Den setningen som kommer her, den må du alltid huske på videre. For der står det, han har dømt henne for dere med en rettferdig dom. Og hvem er dere? Jo, hans apostler og profeter. Det er en hevn over jorden, fordi denne verden har forkastet den profetiske tjenesten. Menigheten har forkastet den profetiske tjenesten. Verden har forkastet den profetiske tjenesten. Ingen vil ha den profetiske tjenesten. Og saken er den, at jeg var inne på den første der. En profettjeneste, den driver ikke og tolker hverken Bibelen eller noen ting. Den åpenbarer, den kaster lys over Guds ord, slik at vi forstår hva Gud mener. Mens det religiøse og det politiske, de tolker ting. Og jeg skal si deg noe. All tolkning som finnes, det er en måte å si ting på for å få muligheten til å blande inn løgn. En tolkning består av en stor andel løgn. Det spiller ingen rolle hva du tolker for noe. En tolkning består av løgn. Mens en åpenbaring, den er ikke for å tolke ordet, men det er for å vise hva Gud egentlig mener med sitt ord. Mens en tolkning stiller tvil om ordet. Mens en åpenbaring åpenbarer Guds mening. Derfor så sier jeg, i paradiset så kom akkurat djevelen med dette. Det var jo dette som førte til fallet i paradiset. Har Gud virkelig sagt? Ja, hva var det for noe? Jo, det var en tolkning. Det var en tolkning av hva Gud hadde sagt. Og dermed, når han tolket det Gud hadde sagt, så kom løgnen inn i bildet. Derfor så sier det er det som er forskjellen på. Den kristne religion driver og tolker og synser. Og de menneskene som holder på med det, de skal ikke inn i fredsriket. De skal vaskes vekk, som jeg har sagt i forrige vind. De skal vekk. De kan ikke inn i fredsriket. Så her ser du at det er på grunn av at man har forkastet den profeten. For hadde denne verden tatt til etterretning eller lyttet til Herrens profeter, så hadde vi hatt fredsriket for lenge, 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 lenge siden. Men det har vi ikke, fordi den profetiske tjenesten er forkastet. Og jeg skal gå videre her, litt grann her. For nå skal jeg gå inn på, nå skal jeg flytte meg fra kapittel 18, for nå er det egentlig ferdig, det er ikke noe mer hemmelighet. Når du har fått greie på dette, så vil du forstå resten av kapittel 18.
Og du vil også forstå begynnelsen av kapittel 19. Det er ikke noe stort å forstå når du først har forstått dette. Men når vi kommer til Kristus på den hvite hesten, så skal jeg ta en runde med det igjen. Men jeg vil at dette som du nå har fått skal synke inn litt, før jeg går videre igjen. For jeg må ha litt tid på det andre, så ikke det blir for mye for deg å ta inn. Så jeg bare tar en liten pause nå, og så er vi på igjen om en liten stund, og så ses vi igjen.